God dagen. I dag har jeg en video for de virkelige fiskenerdene der ute. For i dag skal jeg snakke om månefaser og huggtabellen. Om hvorvidt det har noe å si for om fisken biter eller ikke. Så aller først så må jeg kanskje vise hva huggtabellen er. Ok, så det vi gjør her da, vi kan for eksempel google huggtabellen. Da finner vi den her på fiskavisen.no, for eksempel. Og her, sånn ser den ut. Det er altså basically en kalender, som dere ser. Og det som er greia med en kalender her, den tar hensyn til månefaser. Sånn at de dagene som er røde her, de skal visst nok være gode fiskedager. De hvite dagene skal være dårlige fiskedager, og de blåe skal være middels fiskedager. De fleste av oss har jo hørt at månefaser har betydning for fiske på et eller annet tidspunkt i livet. Vi som er fiskeinteressert i hvert fall. Men det er faktisk ikke før i fjor at jeg kom over denne huggtabellen på Fiskeavisen. Og da bestemte jeg rett og slett at, ok, det her har jeg lyst til å teste ut. Jeg har aldri tatt hensyn til det før. Det er viktig å påpeke. Aldri tatt hensyn til månefaser tidligere når jeg fisket. Men så fant jeg ut at, ok, den eneste rettferdige måten å teste ut det her på, er å gå tilbake og se på bildet jeg har tatt, og sjekk datoen når jeg tok de bildene, og se opp mot huggtabellen. Så det jeg valgte å gjøre da, jeg gikk tilbake til og med 2012, fra 2017 til 2012, så jeg på alle bildene jeg kunne finne hadde av ørret. Så det er bare ørret jeg sjekket. Det er også viktig å påpeke. Ørret på over 1 kilo. Og så sjekket jeg opp mot huggtabellen. Hvor mange av de var tatt på røde dager, og hvor mange var tatt på hvite eller blå dager. Og resultatet var... Jeg ble ganske sjokkert. Det var ganske mange ørret. Jeg husker ikke helt nøyaktig antall, men det var to siffre... Ja, jeg husker ikke helt antall, men mange ørret jeg sjekket. Og 90%, 90, ikke 60, ikke 70, men 90% var tatt på en god dag, altså en rød dag ifølge huggtabellen. Og da tenkte jeg at, ok, såpass. Jeg hadde ikke helt hatt trua på det der før, for helt ærlig. Men etter det da, så må jeg bare innrømme at det er jo tydelig at det jeg sjekket ut tyder på at det faktisk har noe å si. Og det er jo både positivt og negativt, vil jeg si, fordi at for min del nå da, hvis jeg skal på lengre ture, så prøver jeg å legge det opp sånn at de samsvarer med når huggtabellen sier at det skal være bra. Rett og slett fordi at det, altså, funnet mine var så overbevisende at jeg må innrømme at jeg tror at den har noe å si. Og det er jo utelukkende basert på de funnene jeg gjorde. Det betyr jo ikke at jeg ikke fisker hvis det sier at det skal være dårlig. Men hvis jeg skal på lengre ture, så prøver jeg å legge det til gode dager på huggtabellen. Ingen tvil om det. Men dette er jo bare mine erfaringer. Så jeg er jo ekstremt interessert i å høre dere fiskere der ute. Hvilke erfaringer har dere? Har dere noen erfaringer med huggtabellen? Hvis dere har det, gjerne del med meg. Fordi at det her er jeg interessert i. Og jeg har lyst til å finne ut mer om det. Og jeg tror vi kunne være tjent av alle sammen hvis vi deler litt informasjon om dette. Og ikke minst da, havfiske. Jeg hørte at jeg skal ha noe å si for havfiske, det har jeg aldri prøvd. Det har jeg ikke sjekket, så det vet jeg ikke. Det eneste jeg har sjekket er at det virker som det har noe å si for stor ørret. Så hvis du har noe erfaring med havfiske og huggtabellen, så gjerne del de også. Det er så generelt bare del erfaringer. Det er det jeg ønsker å oppnå med denne videoen. Yes, vi høres.